NRK-serien Helene sjekker ut. Hun besøkte nettopp Mortensrud og Loftsrud skole. Der møtte Helene blant annet en politimann som jobber i området. Og han forteller at det er lett å rekruttere unge til å være løpegutter for de kriminelle. Fordi de er sårbare, og fordi kriminelle miljøer er kanskje det eneste som tar imot disse ungdommene med åpne armer. Jeg må si at jeg blir trist når jeg tenker på at norsk ungdommer ikke opplever at flere står med åpne armer. Og at noen ungdommer synes det er lettere å finne sin plass i et kriminelt miljø enn å delta i fritidsaktiviteter. Det er vårt felles ansvar å sørge for at fotballaget, sjakkforeningen, gamingklubben står der for ungdommene våre med åpne armer. Men vi må også ta inn over oss at kontingenter og dyrt utstyr for mange er barrierer. Som gjør at de mange åpne armene som idretten og kulturen representerer, ikke alltid er så åpne som vi skulle ønske. Derfor håper jeg at vi nå i kommunene bidrar til et fritidsløft som gjør at barn og unge i lavinntektsfamilier også får muligheten til å delta i fritidsaktiviteter.